Det er egentlig svært mange gode grunner til å dra på til den lille 2000 år gamle byen Medellin. Men etter hvert som vi har sett alle severdighetene, egentlig mange ganger, for vi har jo hatt med gjester og vist disse verdighetene, så er det en ting vi stadig kommer tilbake til. Og det er Playa de Medellin, stranden i Medellin. Den er bare helt nydelig. Og der finner vi en chiringuito som heter Noahs ark. Og den har jo blitt, ja, vi må si et stamsted. De åpner hver 1. mai og stenger etter den første helgen i september. Da rykker de alt dette ned. Her på Noahs ark, eller Noe, der spiser vi alltid kylling. Det er deres spesialitet. Det er ingen som griller kylling som Noahs ark. Disse potetene skal bli til franske poteter. Det er jo typisk spansk. Det er umulig å få en eneste rett stort sett uten franske poteter. Så det får vi jo bare akseptere. Men her, i tillegg til potetene, så serverer de i alle fall paprika. Stekte paprika, som du ser her sammen med potetene. Så litt grønnsaker får du. Men denne kyllingen, den, altså Kentucky Fried Chicken kan bare gå og legge seg. Dette her er bare så fullstendig overlegent Kentucky Fried Chicken. Og mens Kentucky Fried Chicken er ganske fett og usunt, så er jo dette mager og sunn mat. For det som ser ut så fett der, det er stort sett vatten. Det er ikke fett, det er ganske smakfullt vatten. Det går faktisk an å dyppe brød i det, så blir det ganske godt. Men det er ikke fett. Potetene er kanskje litt feite, men ikke sant? Det er typisk spansk å spise franske poteter. Kokte poteter, det finner du aldri i Spania. Denne kyllingen, den er bare helt utrolig god. Jeg tror ikke det finnes bedre kylling. Ja, her ser du Henning, han dypper brødet på den måten jeg snakket om. Det er ganske bra, altså, rett og slett, må jeg si det. Dette er bare å anbefale. Så ta en tur til Medellin og smak på denne maten. Og så se utsikten, altså du sitter jo rett med stranden. Det er fugleliv og ja, det er så perfekt plass. Og så på en sandstrand, der får du sand i maten. Her er det gras helt ned til sandstranden, for det er sand. Sandstrand altså, det er ganske gode bånd å gå på dette her. Og vattnet, det er rent og fint. Det er litt av en utsikt å ha når du sitter og spiser denne nydelige kyllingen. Elven, det er jo Rio Guadiana, som jo renner gjennom Mérida. Denne broen er bygd i romersk stil, men ikke romersk. På baksiden så ser dere en invaderende plante. Det er et plagsomt problem. Dette er en av de andre årsakene til å dra til Medellin. Det er Castillo de Medellin. Den er meget verdt et besøk. Det er mye som er det. Men vi har jo vært på de aller fleste severdighetene. Dette her er det romerske teateret i Medellin. Det ble funnet med en tilfeldighet for noen få år siden og nylig gravd ut. Og i fjor så startet de teaterfestival der. Og når du ser hvor lite det er, så kan du jo nesten forstå at det er vanskelig å få billetter til de forestillingene. For å prøve å få fatt i det i år, det er et veldig kjekt å sette en forestilling i det romerske teater i Medellin. Og her er litt av utsikten fra det romerske teateret. Altså, vi ennå ikke kommet opp helt til nivået til borgen, til Castillo de Medellin. Jeg har lagt ut masse videoer på YouTube. Ja, her ser dere det romerske teateret sett fra Castillo de Medellin. Jeg har lagt ut masse videoer på YouTube, så det er bare å søke. Alle severdighetene er behørig presentert. Så bare søk. Der er også en som viser innsiden av Castillo de Medellin her.
Så det er bare å søke på YouTube, så er det masse, masse bra ting å se. Jeg kan bare anbefale et besøk i denne byen, det er mye fint å se, og så kan du altså spise den mest fantastiske kyllingen i hele verden på Noahs Ark. Midt i bildet nå. Da vil jeg bare ønske alle sammen en riktig god dag. Kom dere til Medellin, det vil dere ikke angre på.